Ja, jeg sitter her sammen med Einar Jørgensen på Landøystranda. Og vi har en nydelig utsikt over sjøen, og det en fin morgen i 1983. Vi skal snakke litt om den delen av Asker som sognet til her, og hva du har drevet med, for du barnefødt her, og du husker tilbake. Du husker til og med din bestefar. Ja, det gjør jeg. Han hadde et pent sted her midt oppe på Landøya, ved, akkurat på hjørnet av Landøveien og Landøstranda. Og han var fisker og hagebruksmann. Jaha. Og han var flink som bærdyrker og fruktdyrker. Jaha. Så hadde han jo båt og redskapsbua si her nede på stranda. Og han levde til i 28. Han var født i 1845 og levde til 28. Og ja, han var født opp på Landøysletta. Og så det ble jo oldefaren min da, en som heter Anders. Og så jeg opprinnelig fjerde generasjon her, jeg, som jeg vet om. Jeg har ikke undersøkt, jeg har aldri undersøkt lenger tilbake enn oldefaren min. Det er ikke dårlig, det. Men de barna som kom der fra Landøystranda, eller opp fra Landøysletta da, det var bestefaren min, og så hans søster da, som ble gift med David Olsen, og så var det en som heter Martin. Far din var vel egentlig sjømann? Ja, han var sjømann. Og mens han farte på sjøen som matros, så var det bestefar da, som kunne se ut denne tomte her. Og da han kom hjem da, og sånn dann og vann, så vet jeg at i 1896 så kjøpte han denne tomta for 600 kroner av hovedgården av Nes, Øvre Nes. Det var ikke noe dårlig kjøp det. Nei, for den som hadde helsa og et par tresko og en dongerebuks og ikke brukte noen penger, så greide man det. Men han måtte jo ha god helse. Ja, nå måtte vel faren din også da kunne ta annet arbeid innimellom. Ja, du vet, jeg vet at han, når han slutta å fare sånn, så ble en fisker han også da. Og tømmermann, han var med en tømmermester, og ble skikkelig tømmermann og kunne være med og gjøre det. Hovedbygningen og lovbygningen, det var jo vesentlig bønder som hadde anledning til å vøle gården sin litt, og lite hadde dem også å betale med i den tida. Det var omkring slutten av 20- og 30-året. Det falt vel noen jobber på små gutter også da? Jo, det gjorde det. Vi måtte jo, da ble det jo å greie, det var jo ikke så rare bruket her. Vi hadde jo en potetåker og gris og høner, men ved siden av så eksisterte og... Men vi måtte passe det, men da de voksne var på jobb. Ja da. Og det hendte vel at far din tok noen fisk også, kanskje? Ja, det var jo perioder som det ikke var noe å gjøre i tømmermannsfaget. Så hadde han ruser og garn. Så han kom i land med mye fisk her, stort sett, både vår og høst. Det var ikke så enkelt å få omsatt den. Nei, om sommeren var det ikke noe problem. Da var det jo en masse sommergjester her på Landøya. Først hadde vi de sommergjestene som leide hos de innfødte. Altså, de fastboende, altså, de flyttet ut i sidebygningen og leide bort til Oslo folk. Det var vesentlig folk fra vestkanten av Oslo som leide helt ut. Og dampskibet gikk jo her, så det var jo fin forbindelse. Og dampskibet sport som anløp disse stedene her. Men om vinteren da, når de fikk tak i fisk da, hvordan kunne de få ombrakt den da? Ja, det var vanskelig. Da var det kun Sandvika som var hovedbyen da liksom, og der var det oppkjøpere. Det var de fiskehandlere som sto på torv i Sandvika. Det var de vi kunne levere til da. Så jeg har jo dratt noen ganger kan jeg godt huske at jeg dro fiskekjelken med fullt lass inn til Sandvika. Men det var jo stort sett godt føre den tida. Det var jo ikke biltrafikk. Jeg pigget på Billingsøsletta, og da var det jo ikke... Det var gjerne, jeg husker spesielt en gang på Holken før jul, at jeg kunne pigge der og gikk opp Slepenbakken. Jeg dro meg opp Snippebakken til og med, kom på Jungsåstoppen og akte helt nedover der, til tomten og kunne dra gjennom Sandvika. Ja,
Og kom på torvet, ja, det var et torv i Sandvika. Så det var i gågata det. Det var, vel en, det var vel en litt kry krabat da, som kom hjem med ja, slavene du hadde fått? Ja, ja, ja. Ja, Gitt, jeg husker, jeg hadde jo noen penger selv også. Jeg husker jeg kjøpte meg nye, det måtte ha vært i 27-28. Jeg kjøpte meg nye støvler, beksestøvler. Det var pluggstøvler den tiden med helgjern. Og de kostet 12,50 kroner. Ja, men du vet, vi fikk jo ikke med 80 øre kiloen for torsken. Den tiden er samsfisk. Så det sto i forhold. Men du har jo da opplevd ganske mye av din slekt, altså eldre tradisjoner og sånt nå. Har du, kan du huske at du selv som barn eller ung gutt da, guttunge, satt og lyttet på dine besteforeldre eller foreldre, når de fortalte, spilte eller sang? Eller? Ja. Ja, det er sikkert. Det var, lå litt musink, litt latent. Og far, han spilte jo torader. Ja vel. Og spilte på lergauk. Aha. Spilte den på, og så hadde han harmonikk selvfølgelig. Ja. Og det var litt sånn musisering rundt omkring i stuene vårt og her. Det var det. Husker du noe ifra ditt, den tid du gikk på folkeskolen? Ja da, det gjorde jeg. Det var jo fint her. Det hendte jo jeg hadde litt sjekte, og når det var høyt vann og godt vær, så rodde jeg over bukta for morreskyld og la opp i klokkebekken, som det hette. Det var grønn, fin slette, og der kunne jeg legge land, og da var det kort vei. Det var jo bare noen skritt der oppe i skolegården den gangen. Så ellers var det jo å gå rundt da og... Hva husker du fra selve skoletimene da? Jeg tenker på lærernes adferd og skolemiljø og sånn. Altså, her kom jo da forskjellige slags folk. Altså, den situasjonen du var i var jo da at, skal vi forenkle det å si at du egentlig var strandsitter. Du kom jo sammen med bondebarn, og der var jo også direkte arbeiderbarn her. Var det noen forskjell på noen måte, forskjellsbehandling? Ja, jeg kan, det var det med å gjøre og kunne leksene sine. Ja. Så hvis du bare kunne lære alltingen utenatt, så var det ingen sak å være elev. Men hvis du ikke kunne leksene dine, så var han ikke nådig. Vi hadde en streng lærer, og han ville lære oss. Vi lærte jo voldsomt mye. For det første så lærte vi en masse utenatt, vet du. Ja. Vi måtte jo kunne katekismusen, vi måtte kunne alle bibelsteder. Ja. Ja. Og det kom jo godt med. Når vi kom så langt som til og skulle bli konfirmert og gikk hos presten. Jo, men jeg tenkte på at med trangboddhet, altså hvis det var opp til 4, 5, 6, 7 søsken hjemme, og det var ikke så godt å få lært. Altså, det var jo folk som kom fra den slags situasjoner også. Ja, da, nettopp. Det var ikke alle som hadde skikkelig husvær. Det var nok mange små stuer bortover imellom, og mange unger. Så det var nok ikke så godt å ha fått tid. Og jeg husker det, det var dem som sa at det var noe som hendte hjemme. De var ikke rolig nok. Fikk ikke tid til å lese. Nei. Og så var det jo, det er noe jeg tenkte på senere, det var jo dem som var ordblinde. Ja, visst. Og det visste, var vel ingen som visste. Og da kunne de heller ikke lære å lese skikkelig, vet du. Nei. Men det gikk jo over stokk og stein da, vet du. Ja. Men den læreren vi hadde, vi lærte jo en masse, vi lærte jo brøk for eksempel, og det var, kom jo godt med. Og det at dere lærte, det at dere pugget og lærte ting på den måten, det har gitt deg en veldig fasthet. Ja, det har gjort det. Når du har hatt noe å holde deg til, ikke sant? Du har hatt noe å måle med. Ja, hvis man ikke kunne i alle fall den lille multiplikasjonstabelen uten at, så hadde man jo ikke, kunne jo ikke tatt noe jobb noen steder, vet du? Nei. Neida. Vel, det er jo mye å snakke om der. Jeg tenker også på at da, som ung gutt, så vokste du opp i et forholdsvis romslig og rikt miljø her nede ved stranda. Hadde dere, var det idrettslag, eller var det andre foreningsliv, eller hva drev dere med som ungdom og ung gutter? Ja, vi her på landet, vi hadde en skaukrull her oppe som ikke var utparslert, og den var vel på en 20 mål, tenker jeg. Og det, der sto skauen tett, og der hadde vi barhytter. Der var det litt av grønn slette da, vet du, med en stein midt på. Og der hadde vi høydehop og kastet kul og sparket fotball. Ja, så vi var heldige her. Men det var jo før idrettsforeningen. Ja, vi sparket fotball på leire til Soban. Det gjorde vi før vi fikk kjøpt der borte hos Mamin, der hvor banen ligger nå.
Så vi var jo så heldige da, vi som bodde her nede, at vi hadde Holmen Idrettsforening. Det heter egentlig Holmenbukta Idrettsforening. Det er jo et navn som har blitt tatt opp når vi ser borti her, borti Holmen senter nå. Det står jo Holmenbuktens bakeri. Ja vel. Ja, og det, og jeg husker når vi var ute og sparket fotball, så kalte vi, kom og kalte oss, vi heter jo Holmenbukta Idrettsforening, og jeg vet de kalte oss for Brislingene. De syntes vi var sjøgående da, for ja, at vi trodde vi var fiskere. Det var vi jo slett ikke. Men det var jo sånn, vi ble titlert for det bortover på, da vi kom til andre klubber som hørte til Innlandet. Ja. Men jo da, så det hadde jo all betydning for oss at vi hadde idrettsforeningen. Og formann som var Nils Holmen i mange år, det var jo noen andre også, men han holdt dette sammen, og vi... Det var jo ikke mer enn noen håndfulle gutter og jenter som sognet til den gangen. Vi var jo litt, men det at vi hadde vel lokale, vi kunne ha møtekvelder en gang i måneden, i alle fall der oppe, med forskjellige aktiviteter. Vi lærte jo litt dans, blant annet. Og om sommeren så var det jo et eventyrlig revy, et arrangement oppå der. Det var det, og dette ga inntekter til klubben, slik at den kunne kjøpe der borte hos Mamen sånn omtrent i 30 år. Og det hendte vel at du på enkelte sånne mer lokale tilstedninger også spilte opp litt til dans? Ja, jeg vet, vi hadde jo den første guttemusikken som var her i Asker. Den ble Lærer Simonsen som stiftet her borte på Holmen skole, den gamle som lå her borte ved Holmen senter der. Så jeg var med i guttemusikken. Jeg vet vi spilte dans der oppe på Velde en gang, så, og vi hadde jo masse, vi reiste jo rundt i syv, det var syv skolekretser her i Bøgra den gangen, ja. Separate skolekretser, og vi kunne da ved juletider, før jul, reise rundt og spille julesanger og forskjellig sånn, ja. Så jeg var heldig med det at jeg kunne henge med der i guttemusikken. Ja. Ja. Ja, men jeg tenkte også på din egen skyld, for din egen skyld, da du ble eldre, altså at du liksom, at det var så dansebord og utover på Holmer og Skjær. Ja, oh, ja. Jeg kjøpte med trekspill, det kunne vært sånn i 36, tenker jeg, 5-36. Og da, jeg spilte mye til dans, for moros skyld, i Sveivegramofons dager. Ja. Og det var litt bedre enn hos Sveivegramofon. På bryggene, vi har mye på Holmenbrygga, jeg har spilt her på Landebrygga. På Langåra, på den der grønne sletta der som er vest her, hadde vi var en god del dans. Ja. Så, men jeg ga meg med den fele, den der trekspillingen. Jeg begynte å spille fele, men det var litt på mine eldre dager. Ja. Men hvis vi går løs på deg selv, så fikk du egentlig fagopplæring, du? Ja. Nå farte jeg med disse fjordbåtene. Jeg var i 1930, jeg var jo født i 15, i 1930 så var jeg maskingutt ombord i dampskipet Lovise 2 av Oslo. Vi gikk på Hurum, og det var jo flere rutebåter her i fjorden den gangen. Vi hadde Duen, vi hadde Oscar, vi hadde Asker og Sport, så, og Setre kom jo til, og Røken blant annet, det var mange båter. Og så i 31, 32, 33, 34 var jeg fyrbøter ombord i Sport, og gikk her da, på strendene her, og lå i Leangen om natta. Og det var en fin idyll, skjønner du, og der var det ferie, der var det sommergjester som reiste med oss inn om morgenen, vet du, og leste sin Aftenpost eller Tidens Tegn. For vi fikk jo Aftenposten bringt tidlig ut på Leangen Brygge. Og de faste reisende, de hadde sitt postrom der og kunne gripe sin avis og satt på flukstol på første plass, og noen på annen plass. Og vi gikk ifra Leangen 7:30, og var i byen 8:45. Og det var tist nok for de som, det var kontorsjefer og direktører og disponenter som... Men hvorledes kom det seg at du kom til fikk fagopplæring? Ja, det var i 1934, den høsten der. Så var det en passasjer som het Fischer. Han hadde drevet mekanisk verst i Oslo, og der kunne jeg begynne senhøstes. Mm. Og der var jeg i 2 år. Der. Og så kom jeg inn i en større industri,
som drev med rørarmatur. Og så jeg gikk i dreilære jeg, der, og ble utlært metalldreier. Og det, der var jeg helt til tyskere kom. Vel. Men da ville jeg ikke begynne med det. Og Nei. Da startet jeg opp med en dreibenk her ute. Ja. Og det har jeg, og så fikk jeg bygd med et verksted her nede ved elva. Landeveien 74 her. Så, og der har jeg drevet da, siden etter krigen. Ja, og du fikk jo startet i en veldig fin tid, fordi det var jo kolossal etterspørsel etter de varene som du laget. Ja, visst, ja, visst. Det var førekrigsproduksjon som vi fortsatte med da, etter krigen. Det var jo alt støpegods, støpte metall, støpemetall som det er i den rørarmaturen, så var det støp i sand og maskinere i revolverbenker. Og det var jo kunne lave så mye du ville, de tok det jo to fingre på meg før det ble kaldt. Ja. Så det var jo etterspørsel, og jeg maskinerte og leverte for en rørgrossist i Oslo. Ja. Så det var grei produksjon. Men ja, for da hadde du sikre forbindelser, men det var jo også, skal vi si, et spenningsmoment i dette her, for det, jeg mener at du skulle ha marked, altså du måtte ha folk til å hjelpe deg, du sto ikke der alene, ikke sant? Du skulle leve av det, du måtte liksom få finne balansen og vurdere det, så det var liksom ikke bare å kjøre av gårde. Nei, du skjønner det at jeg hadde en 5-6 mann den gangen, og vi produserte, og, men jeg visste jo det at det kom stadig dyre verktøymaskinen inn utenifra, og dette her, vi mistet den ene artikkelen etter den andre, for det kom storindustrien kom inn som pressstøpte og sprøyte flytende metall inn i stålform, i kokkelform, i pressstøpemaskiner. Og dermed så var jo maskineringen så mye lettvintere. Så til slutt så måtte jeg gi meg med det. Ja. Kunne ikke henge med det, for da ville det. Da måtte jeg investert i millioner. Ja, nei, og det lå bare til de store industrien. Ja, nei, du har blitt regulært utkonkurrert ja. Av storkapitalen. Ja, men så kom jeg bort til noen skipsarbeider, og det gikk jo i mange år. Ja. Og det, fra det ene til det andre så har jeg eksistert, men jeg ble alene til slutt, jeg kunne ikke ha folk. Nei. Og jeg må jo si det slik at jeg har hatt det best. Kona og jeg, vi jobbet sammen lenge, og vi hadde jo, og da hun... Det var ikke noen stor forretning det heller, men hun drev jo en millioner av mutter for meg, kuplingsjunior, og da hun begynte med noe annet, så ble jeg helt alene, og har hatt det riktig godt siden. Ikke ja. Noen bekymringer. Nei. Og har noen ventiler, og har noen spesielle krubelurer som ingen andre vil ha, slik som storindustrien ikke er interessert i, sånn små serier på 100 og et par hundre stykker, har noen spesielle industrier som jeg laver spesielle deler til, Og de har jeg beholdt. Det er ingen som har konkurrert meg ut. Nei. Men jeg har bare 2-3 artikler igjen. Men nå har jeg vært pensjonist et par år, så nå jeg sorger alle sorger rent. Jo da. Men nei, det må jo være artig å ha drevet sin egen bedrift ja. Og i en sånn periode som det der. Selve omsetningen, den var vel i grunnen en grei for så vidt, som at her var det, skal vi si, mann mot mann. Altså det var faste gjenstander dette her. Det var ikke noe særlig lureri og bedrageri, selv om det også var sånne ting ut og gikk. For det hendte vel at kundene kanskje kjøpte mer enn de hadde råd til å betale? Ja da, det er jo følge med i all sånn virksomhet, det, så er det jo sånne problemer ute og går. Men jeg har ikke tapt, jeg har jo overlevd 2 konkurser av firmaer som jeg har levert til. Det var jo, men det er jo det siste. 10 år da. Så det ble jo så masse konkurser ja. Men jeg har litt tapt ja. Har jeg gjort litt rand, men ikke mer enn at jeg har tålt det, og det følger med alle som driver forretning. Ja, var det noen gang mulig å få, skal vi si, kunne man bruke bankene i Sandvika eller i Asker eller andre steder som hjelpemekanismer, som hjelpeorganer for å klare å få tak i maskiner og få omsatt og så videre, fordi at du ikke liksom klarte å stå og passe på alt han selv, du skulle være produsent, ja. Og dette kostet penger. Jo da, bankene var, da jeg holdt på i Sandvika litt og skulle bygge her ute, så fikk jeg lånt penger til Sandvika. Jeg gjorde det, men problemet med verktøymaskiner,
det var problemer, for det var rasjonering, og det ble bare delt ut til de som store var. Ja, til og med erstatningsmaskiner som kom fra Tyskland til Sursøya fikk jeg ikke. Det var fine verktøymaskiner dertil som jeg kunne ha brukt, fikk ikke, de ble delt ut til alle andre litt større industrier. Så jeg nødde ikke noe godt an. Jeg fikk ikke kjøpt meg noe skikkelig dreibenk. Jeg følte drei opp i 50-året. Nei. Så det var ikke godt å være liten. Så jeg måtte bare drive og reparere og få og kjøpe billige gamle dreibenk som storindustrien hadde kastet ut. Og det satte jeg girkaster og motor på, for det var jo remtrekk, toppbevegelser og remtrekk, sånn gammeldags ting. Men det slurva gikk. Men det var ikke noe å møte. Det ble, jeg har jo kastet ut det for mange år siden, og har jo fått meg i bra utstyr på slutten. Men så begynte det å minke på. Så det var ikke så enkelt. Men kausjonist, når du intet har, så var det intet å få lånt penger i banken selvfølgelig. Men da jeg hadde et tomt, og hadde fått opp murene som jeg hadde fingret seg, så fikk jeg lånt på det, og fikk opp den verkstedbygningen min der nede. Så det var jo brukbart for dem som hadde pågangsmått. Ja, det var visse muligheter altså. Ja da, men sikkert lettere i dag. I dag er det jo penger, men det er jo også renten mye verre. Hvorledes vil du si, vi er inne på et veldig viktig spørsmål i grunnen nå, hvorledes var det med dere, skal vi kalle dere for strandsittere for å ha en felles benevnelse på dere? Hvorledes var det med deres forbindelse med sentrum, altså med det vi kan kalle for Asker? Ja, vi alle, før i tida så var det jo alle forbindelser, alle betalinger, det skjedde jo på sentrum på Asker, Asker Sparebank, Trygdekasse, det som gamle folk kalte kretsekasse, og faren min kalte det for kretsekasse, og så alt måtte... Og alt kirkelig kontakt. Ja, det var å gå på beina til Asker sentrum. Det var det faren min, og jeg kan godt som gutt, så husker jeg var med faren min til Asker kirke en gang om sommeren. Vi gikk over Vakås, ja. Rett opp Vakåsletta over der, og vinterdag, så kunne man jo gå til Valstadstasjonen og ta jernbanen, men da kunne man like gå rett frem, ja. Gått mye på ski, det var vanlig spark og ski til Asker sentrum, det var jo, eller sykkel ja. Om sommeren. Ja. Så, men all forbindelse, vi måtte litt opp og betale skatter til herreskasserkontoret. Det var det. Men noe fremmed over det var det vel kanskje, altså dere var liksom fremmede der oppe, altså det var ikke, det der var ikke, for å si det slik, de kjente ikke stedene så pass at de liksom var hjemme der. Nei, vi gjorde jo ikke det. Vi kjente fælt få opp i bygda. Vi visste, vi så hvem som var bønder. Og vi kjente jo noen enkelte, i alle fall vi ungdommene, for det at vi hadde vært på dans på vennskapen om vinterkveldene, så vi kjente noen i vår jevnaldre, og vi hadde jo gått til konfirmasjon, så vi kjente jo noen derfra, for det var jo ikke så veldig mange askefolk i helt tatt i den tiden. Så vi allikevel så var vi jo nå litt fremmed. Og vi var jo fra Holmen, og dem sto i, vi var fra Holmenidrettsforening, og dem sto i Asker, så det var mer litt skille var det. Hvis du nå tenker på, mens vi er inne på denne vurderingen, så hvis vi spør deg om at sitter du igjen med et inntrykk av at, skal vi si, det som har vært styre og stell i bygda i de tid, synes du at det har klart liksom å ta vare på og hjelpe bygde folk, eller har det mer vært, har dere følt det mer som at enhver var liksom overlatt til seg selv? Ja, før i tiden så var det jo ikke noe særlig utvikling på noe sted, så det lå der bare. Bønne hadde sine gårder og sine kur og hester, og hadde litt kjøring i skauen, og under istrafikken på Nesa så fikk de jo kjøre litt der med isblokker, men det var men etter krigen så ble det jo en rivende utvikling, disse områdene som kommunen la ut til folk som, da kom det jo nybyggere, utenbygdsfolk, og
Der lå det til rette med vann, vei og kloak og asfalt, og der fikk de jo nye folk inn i bygda. Vi gamle innfødte, vi var jo det siste som fikk for eksempel vann. Det var jo ikke noe vannverk her på Landhøya for eksempel. Nei. Vi var vel de siste, jeg kan ikke huske nå. Jeg har ikke hatt vann her før. Ja, nå har jeg bodd i 15 år, og nå er vi i 83. Ja vel. så på den måten, men det hadde vel litt å bety at kommunen måtte ha kunder for å finansiere vannverket. Og her på landet, her var det i den tida, sånn straks etter krigen, så levde det mange gamle folk her. Og de hadde levd i så og så mange år uten vann, hadde vært vann på vasser der. Ja. For vi hadde et myr her borte med brenner, og så hadde vi anskaffet oss, noen hadde brenn på eiendommen, og så var det sisterne. Og da ville de ikke investere og legge bort noen pengene. De hadde ingen penger i den for å starte der. De satt jo der gjeldfritt på huset sitt, ville ikke låne noe, ville ikke være med. Så det hadde nok betydning at kommunen ikke ville koste noe vannledning oppover her. Men da det først kom, så ble det mange kunder. Ja, det gjorde det. Men så vi var litt misunnelige på de som kom til dekka bord da. Ja. Men vi ville faktisk, vi trivdes, det, vi ville nesten ha det sånn. Ja. Men nå kan vi jo ikke tenke oss å bytte. Og så dessuten så er det jo alt, ja. Det er jo mye spredning i grunn, da, vet du, så brønner og alt sånt, og det er jo ødelagt. Ja. Kan vi si, så det er, ja, så gudsløkke så er det jo det vannverket fine greier. Ja, jeg tenker også på den situasjonen at du har drevet verksted her i en menneskealder. Og forutenom de faste kundene så har jo kommet ganske mange hundrevis av mennesker har i alle de årene du har drevet kommet til deg med et småting, det kan være lodding, det kan være kuplinger, det kan være skjøt, det kan være sveising, et som annet, og bedt om en håndsrekning. Noe har vært bra, og noe har vært ikke bra. Har du lært du noen gang å si nei, eller ta deg betalt for noe av alt dette arbeidet? For det var vel liksom bare tidsspillet. Ja, det er ikke godt å drive produksjon, også ta i jobber som kommer fra gata. De er rene hefte, det skjønner du. Det er akkurat som å få kjepper i hjula, det. Ja. Beste som kan hende, da må du drive som ordinær bonus med. Og det kan man jo ikke leve av nå for tida, og ikke for, ja, det kunne man ikke leve av noen gang nesten. Men vi hadde jo en dyktig bonus med oppe i Smedsvingen. Og når han ble borte, så klarte jeg at de kom jo til meg. Noen kunne jeg hjelpe, og noen ikke. Og det var ikke akkurat så populært bestandig. Og så det å drive reparasjon, det går ikke det. Det er mange som har forsøkt seg på, så de måtte se og finne på noe annet. Men hvis den driver produksjon som jeg gjorde, så var det, man må produsere, man må drive med seriearbeidet for å eksistere. Ja, det er vårt samfunn. Ja, det er helt sikkert. Og så etterpå det, så har det jo blitt, så kommer det folk til meg nå, så sier jeg, kast og kjøp nytt. For arbeidslønnen, den er blitt så dyr, at det lønner seg ikke å reparere. Det kan være noen spesielle ting, så antikviteter og sånn, som ser på en annen måte. Men handelsvaret som du får kjøpt over disk, det er bare å kjøpe nytt, faktisk. Altså. Det har blitt Vestens industri, samfunn er blitt slik. Kast og kjøp nytt. Ja. Men, det finnes jo ting som går an å reparere, men det må jo være mer vitale ting da. Ja, det kan så være det. Ja. Men du vet at, ja, det var jo litt positivt i dette å reparere det gamle også, for det hadde jo liksom litt verdi utover akkurat gjenstanden, hadde det liksom vært i slekta og allting sånt nå? Jo da, jeg har gjort mye, mye fint sånn, jeg har gjort det. Men nå er det jo på grunn av stedet du vokste opp på, din familie har bodd her, så har dere opplevd hele det vi kan kalle alt det som heter badeliv. Hvis du husker tilbake til din guttetid, hvordan var badelivet da? Det var jo lenge før biler og veier for det slik. Det slik. Da var det kanskje noen rutebåter som kom noe med dette her. Ja, vi lærte jo, vi måtte jo lære oss selv å svømme.
Vi fikk ikke noe hjelp av foreldrene. Nei. Det var sjelden at foreldrene som var født i 1870-årene kunne hjelpe oss, for dem hadde nok, de kunne ikke svømme selv. Nei. Faren min, han kunne svømme, men ellers også var det et par loser og jakteskipper her, men ellers så var det ikke vanlig det. Konene, eller fruene, da, det var så som så. Men unntatt sommergjestene, dem lå kanskje litt lenger fremme. Men så kan jeg også huske at det var kommet i badehusene, så damene gikk ned, det var altså flettverkkommer. Og da tyda det på at de ikke kunne svømme, for de måtte holde seg der. Det var jo sikring, det. En sånn nedsenka kom de opp. Og så det var flere, jeg kan godt huske flere badehus som hadde sånne kommer bortover. Så svømmekunsten, den var nok ikke så høy. Men vi lærte oss bort på leire her borte, og der hvor elva går ut, ja. Der var det sånn plant og fint. Ja. Og der vasset vi og leiket, og så vi lærte, jeg husker jeg lærte å svømme da jeg var 7 år, og det var ikke så dårlig den tiden. Nei. Og så var det å stupe, og så hadde vi den dampskipsbrygga som vi drev og stupte ifra. Ja. Så det. Men i 34, da Valstrand bad ble gjort i stand og bygd og med stupetårn og greier, så ble det jo et yrende badeliv der, og da ble det liksom en hel, det kom en masse Oslofolk og badet der, og så en del askebjøringer selvfølgelig, og det ble et helt annet miljø. Der var det rusjebane, der ble det moderne å ligge på stranden og sole seg og kunne gå rundt, og hadde du en god fysikk da, så kunne du liksom vise deg frem på den måten. Ja. Ja, så, men selvfølgelig du måtte kunne svømme. Så det ble noe helt annet, mer organisert badeliv, kan man si. Det var jo ideelt sted, vet du. Ja, det kom jo som resultat av biler og veier, eller veier og biler, for å si det slik. Ja, det gjorde det. Det kom en del sjøveien også med seilebåter. Ja. Det gjorde det. Det var oppankring av større jåter der borte. Så på badet. Jeg tenker hele den bebyggelsen og den utnyttelsen av hele Askerlandet nedover, for å si det sånn. Det er jo ikke bare Asker, men også Bærum, altså hele strendene her. Ja. Det kommer vel som et resultat av at folk kunne ha sitt sommersted her og komme kjørende og... Ja da, det er klart, det var den utviklingen som var, bilene kom. Ja, ja. Og bussene, det ble Slemmestad ute for eksempel, Slemmestad Oslo. Vi hadde en landebuss som gikk her til Landøya, og opp Holmengata, over Randsborg og ned og til Oslo, som het den het, og Oslo og Landøya, den bussen. Det var jo ikke så store greiene. Men når veien utover, kan, som, ja, sånn 4-35 som veien ble lagt her forbi Grønlia og Holmen Bad utover, så var det rett vei utover, og bussen, og så Slemmestad bussene kom i gang da. Og det ga jo et svært... Det betydde at rutebåtene måtte gi opp. Bussene utkonkurrerte. Rutebåtene gikk for sent. Arbeidsruter med buss. Det var jo aktuelt. Folk utenifra reiste jo til byen og jobbet. Det var ikke noe annet å finne på her enn å gå til byen. Nei. Og da falt båtene. De måtte gi opp. Ja. Det var årsaken. Jeg gikk jo fra sporten omkring i 34, ja, så det gikk jo da, siden gikk han ut i øynene, Brønnøya der, som han eksisterte på Langåra, men det turister der, og fastboende på Brønnøya, det var jo masse utbygging hadde det blitt på Brønnøya, så det gikk nå, men de drev under krigen nå. Men hele den utviklingen her, altså med, som du har bekreftet, altså at bilene, bussene, alt det der er overtatt, hele denne utviklingen, det skapte jo også ganske mange, mye behov for de menneskene som kom her. Det var mye som skulle skaffes og kjøpes og selges. Det ga da dere som bodde ved strendene ganske store muligheter på mange måter. Ja, det ble flere folk, så det gjorde det. Vi hadde nå da de sommergjestene, de som eide hus, de kondisjonerte, kan vi si, som hadde store eiendommer her borte, her østerover. Vi kjøpte fisk av oss, for eksempel. Jeg som gikk annenhver dag på skolen, jeg kunne spavente hagen der om våren. Jeg arbeidet hos flere av disse store vilene her borte. Og det kom godt med.
Ja, omsetning av bær og bringing av post, ja, kanskje. Ja, det var alt forefallende arbeid som vi gutter vi kunne kjøre til, vi kunne dra kjære, og vi kunne bringe varer og litt av hvert sånn. Ja. Så det hjalp til litt grann. Men også det du var inne på, det at når du snakket om verkstedet ditt, og vi har hørt at bussene liksom utkonkurrerer her, altså den kapitaliserte verden overtar, men det skjedde vel her også. Alt dette har vel blitt overtatt av organisasjoner, altså kjøpesenter eller servicesenter på en måte, altså hele den trafikken er det vel faktisk slutt med. Ja, det er... Det er et rivende, det har vært en rivende utvikling, vet du. Ja. Slik som dette kjøpesenteret her borte til Jens Evensen, for eksempel, og hele Holmen-senteret som tilhører firma Holmen, med utleiringen til disse lokalene. Vi har fått bank, postkontor, bokhandel, kafeteria, konditori, og så alle de butikkene som er under tak, og Jens Evensen, det er jo så lettvint. Tenk folk vi kan gå der. Før i tiden vi måtte jo, ja, det, vi hadde en filial Asker Sparebo på Billingstad, sånn midt i 30-årene. Vi måtte gå dit om kveldene, og alt sånt nå. Så det har blitt lettvint. Samtidig som hele området her borte hos Soba, hele den Holmen slipp, hele Holmenskjæret slipp, med hundrevis av båter, det gir jo en jævlig rørelse, de brenner masse bensin, men til gjengjeld så er jo idyllen, for å si det sånn som i gamle dager, så er idyllen ødelagt for oss fastboende, vi som bor her, for det piler, særlig sommerdag og sommernatt, det er jo aldri stille ut på det, det summer poengsmotorer natt og dag, ja, og en søndag, ja, men til gjengjeld så er det jo mye å se på, og han vender seg til det. Ja, man kan si det sånn. Men det varer jo ikke mer 3 måneder, så vi får holde ut med det. Ja. Men det gjør jo det at alle mennesker kan komme til sjøen i dag. Det er jo det er hundrevis som har fått båtplasser. Og på den måten så man jo tenker på det. Men... Nei, men dere har jo fått den eiendommen deres, er jo veldig oppjustert. De sitter jo her med 1 million eiendommer, for å si det ekkelt. Ja. Samtidig som at de liksom har fått all denne trafikken, og du sier, inn på dere. Altså, så tap og vinning er vanskelig å vurdere. Ja. Og når man kommer til kjeldsår og alder, så ønsker man vel tilbake til at det kom en totakts tøffende sakte inn over fjorden. Ja, det er faktisk siste alder som herjer oss, det er det. Vi, ja. Det er jo med det alltingen, det vi trykker på knapper, og vi og travler og travler, vi får vi det. Ja. Ja, fordi at, du vet, den utviklingen, den lar seg ikke så godt stoppe. Men jeg tenker på en ting, altså, hvis vi holder litt fast i dette her, vi har fått sagt om selve den utviklingen, og vi tenker tilbake til dine guttedager, og til det du selv har laget, og så videre, sånn. Altså, hvis vi tenker oss det, at menneskene, den jeg kontakten med verden som menneskene fikk når de laget tingene selv. Men kanskje ved hjelp av en snill nabo som var litt mer nevenyttig. Da var det deres eget, og det var liksom litt verdi i det. Og nå har vi jo fått slått fast at det her kommer av disse store produsentene, disse helt sjelløse tingestene som bare spyr ut varer. Tror du at Asker som bygd, som bosted for mennesker, kan de klare å by sine fremtidige innbyggere noen sånn tilsvarende verdi? Altså, har de noe å gi i den forstand at de kan lage tingene selv, for å si det sånn? Ja, jeg tror det ligger noe latent i alle mennesker å lage ting selv. Det mer vestens industrisamfunn spyr ut til Så tror jeg det ligger noe i det at folk liker å lage ting selv. Du ser alle disse kursene som er satt i gang. Det var friundervisningen, og AOF og kommunen har jo også sine tilbud. Og du kan jo lære, du kan lære rosemaling, du kan lære veving og sykehus og felebygging og all slags opplæring er det blitt.
Og det å lave ting, jeg tror faktisk det kommer igjen. Jeg tror faktisk et spesiell håndverk kommer igjen. Men det kan ikke konkurrere, altså. Det ikke salgsvar i den forstand. Det den gleden som man kan ha selv at man har lavet en ting. Men å komme på markedet, det blir for dyrt å komme på markedet, så vidt jeg skjønner. Nei, fordi at... Men det et godt tiltak. Fordi du vet dette, den gleden av å kunne lage ting selv, altså dette å være hjemme hos seg selv, det gir jo en sammenheng, det setter jo mennesket inn i historien. Men du vet, hvis du bare går sånn og kjøper og selger, og kaster og kjøper og selger, så blir du historieløs. Du finner ingen sammenheng, du blir rotløs. Nei, nettopp, det er riktig det du sier deg. Så det er en farlig sak. Jeg satt vi sitter og tenker på, har du som har levd i et, skal vi si, en musikalsk familie i alle fall, har du klart å ta opp noe av slike gamle Asker-melodier eller gamle Asker-tradisjoner når det gjelder musikk? Ja, nå det innen folkemusikken, nå har vel ikke det vært noe tradisjon med folkedans direkte i bygda, men fra bak det må det jo ha vært noe likevel, for vi har jo i noe som heter turdanser, så har vi 8-tur fra Asker, og så har vi 6-mannsril fra Asker. Når disse her, hvordan de har kommet til bygda, enten sjøveien, ril, når det høres ril ut, så høres det jo noe engelsk eller skotsk ut, om det har kommet med seilskibene, det er ikke godt å si. Men det danses den dag i dag. Nå har det blitt opp helt inn dette her med folkedans og gammeldans. Det har tatt seg opp veldig. Og det er noe som... Det er opplæring i det, nå for tida. Slik at disse som driver og danser gammeldans i dag, de har ikke fått tid til å... Det er forholdsvis ungdommer, sånn folk i 30, 40 og 50 års alderen som tar opp dette igjen. Noen av dem har aldri fått tid til å danse, for de har bare gått på skole, kanskje, og tenkt på business, altså har vært så krevende å eksistere i samfunnet. Så de har anledning nå til å lære dette her. Nei, for jeg sitter igjen med den tanken, kanskje, mer enn som en visshet, at Asker har jo tross alt ligget så nær inntil både Oslo og Drammen i alle tider, at byene har hatt ganske stor effekt, vært sterkt utslag på alle tiltak og saker og ting som har skjedd på sånne bygder som ligger der inntil byen. Ja. Og det er vel med Asker også, selv om det er jo har vært, på Asker på mange måter har vært en mer lukket bygd enn man skulle tro. Jeg tror nok det at du vet nå, Asker, det var ikke noe industri, det var ingen industri, det var noe ute i Heggedal, ulvarefabrikk og fyrstikkfabrikk fra gammel tid, og kallorsefabrikk har det vært en stund. Ja, ja. Og folk, og der ute hadde de, slapp de med å reise til Oslo kanskje og jobbe, men her i Asker sentrum og omkring det sentrale av bygda, det var henvist, hvis du ikke var bonde og jordbruksmann eller gartner, så var det jo kun å reise til Oslo, så det har vel litt å bety det at man måtte til Oslo ernære seg og reise frem og tilbake, og da ble det jo bare en sovekommune da nesten. Ja, og det har det blitt mer av i det senere. Ja, nå har den jo kommet nærmere byen da, kan vi si, det er jo så mye andre, det har blitt så mye forretning, og det er jo noe som mange flere som ernærer seg her nå enn før i tida, men... Vi har hoppet over noe som jeg synes det er veldig naturlig å spørre deg om, og som kanskje burde ha kommet for lenge siden, og det er ditt forhold til sjøen, siden du har bor til sjøkanten her. Skal vi begynne med å spørre deg om, har du vært med på fiske noen gang? Ja, du, med far, så, som gutt, så var jeg med. Vi gikk en annen hver dag på skolen, og da var det å være med han i båten, de andre, så jeg kunne være til hjelp. Ja. Så... Det var det samme da, så lenge det var åpent farvann, så var det å ro til Sandvika med fisken. Det var det. Hva slags fisk var det dere tok? Det var torsk og flyndre. Og om sommeren så var det makrell? Ja, og det var et livlig fiske før i tida her. Det var jo alle mennesker lå ute og fisket både pir og stor makrell. Når det ble litt lenger på høsten, så ble det jo svær makrell.
Kan du huske at bøndene, altså de skal vi si mer, også fastboen kjøpt opp liksom makrell og la ned i salt, altså saltet ned for å ha sånn å spe på med utover vinteren? Ja, saltet makrell, det var ganske vanlig å ha i kjelleren, ja. I dunker der. Alle her omkring så av de fastboende så var det med å gjøre å få makrell. Og hvis så var det noe som heter vadrare, ja. Det var dem som dro grunva, ja. Som satt fast, hadde... Var det første på land? Ja, og så sto og heivet inn i vinsj liksom, da, ja. Og lenna som vi sa, ja. Og det var å kjøpe litt for de som ikke hadde fått da, så var det vanlig å kjøpe ansjos og makrell og legge ned. Ansjos var det helt vanlig å kjøpe av vadrane og legge ned i butter, ja. Så det med leverblad og ansjoskrydder, ja. Så det var fin mat og salte makrell, det var jo delikatesse, ja. Oi, ja. Nei, det måtte jo være en ganske vesentlig tilskudd til matsedderen for ganske mange askerbøringer. Jeg tenker på alle de som sånne til sjøen her i alle fall. Ja. Nei, det var som gamle folk sa her, far min sa bestandig det at får jeg bare poteter i kjelleren og ved i skjulet og fleske saltebalja og også fisk, saltefisk, så kunne vinteren komme. Men du måtte være selv, du kunne ikke flytte i butikken og kjøpe mat i cellofanpapir, vet du. Nei. Nei, det gikk ikke, det var ikke noe slikt, vet du. Og ikke var og kom snøhaven, så kom ikke ploger heller, vet du. Nei, det var jo bare hester. Nå var vel dere kanskje litt bedre stilte enn folk frest innover i bygdene. For jeg tenkte på at her var isskjæring vanlig, slik at dere kunne klare å ta vare på den ganske mye av maten på den måten. Ja, det far han var på Nesekjerne og skar is. Og den siste istrafikken som jeg husker, det var i... I dag er det 4.